President, det er tankevekkende å høre alle historiene om de mange menneskene som i dag er på flukt på vårt eget kontinent. Og det bidrar til å sette våre egne utfordringer i perspektiv. Derfor er det betryggende å vite at regjeringen prioriterer å hjelpe mennesker i nød, og at regjeringen legger vekt på å ta imot flyktninger her i landet på en god måte. Det er også viktig å understreke det arbeidet regjeringen gjør for å hjelpe flyktningene i Syria og nærområdene med tilgang på mat, skolegang og helse. Regjeringen foreslår å øke nødhjelpen med 1 milliard i 2016, og statsministeren går selv foran i dette arbeidet og har tilbudt overfor FN at Norge kan være vertskap for en giverlandskonferanse i forbindelse med Syriakrisen. Noe av det aller viktigste vi som politikere kan bidra med på lang sikt er å hjelpe folk og land til å klare seg selv, og da er utdanning en nøkkel. Statsministeren har tatt en global lederrolle for å fremme utdanning for utvikling gjennom en særlig satsing på jenter og de aller fattigste barna. Utdanning er og vil alltid være høyt prioritert for regjeringen, og det viser seg i praktisk politikk, og det viser seg også gjennom budsjettene. Under den forrige regjeringen ble satsing på utdanning gjennom bistand halvert fra 13,3% av bistandsbudsjettet i 2005 til 7,2% i 2014. I 2015 skal 2,4 milliarder gå til utdanning, og det er en økning fra 2014 på en halv milliard kroner. Regjeringen varsler at den vil fremme et budsjett for arbeid, aktivitet og omstilling. Allerede da regjeringen overtok makten fra de rødgrønne i 2013, så startet dette arbeidet. For å møte våre egne utfordringer her hjemme er vi avhengig av å innrette budsjettene slik at de stimulerer til vekst og verdiskaping. Og da må vi blant annet investere kraftig i utdanning og forskning, og det gjør regjeringen til gangs. Til nå har regjeringen lagt frem en ambisiøs langtidsplan for forskning og høyere utdanning som følges opp med økte midler. Regjeringen har satt i gang en omfattende strukturreform i universitets- og høyskolesektoren, og studenter prioriteres gjennom økt studiestøtte og rekordmange studentboliger år for år under Høyre- og Fremskrittspartiregjeringen. Presidenten virker hult på meg når Arbeiderpartiet gjentar et mantra om at regjeringen gjør for lite og kommer for sent på banen når vi snakker om behovet for omstilling. Det virker hult spesielt fordi historien forteller oss at de selv ikke utnyttet det handlingsrommet i økonomien de hadde til å investere i det som betyr noe for å styrke den langsiktige vekstevnen i økonomien. Handlingsrommet ble brukt til å gjennomføre standardøkninger og øke utgiftene på en rekke områder. Prioritering av tiltak som styrker produktiviteten og vekstevnen på lengre sikt, det kom i bakgrunnen, og det understreket også sentralbanksjefen i sin tale i 2011. President, da handlingsregelen for bruk av oljepenger i norsk økonomi ble innført, så var det et klart premiss at økningen i rommet skal brukes til å skape fremtidig vekst. Det Erna Solberg og hennes regjering gjør er å endre retningen i politikken gjennom å vri bruken av oljepenger over investeringer av vekstfremmende tiltak, og det betyr reduserte skatter for næringslivet, satsing på forskning og kunnskap, samt investeringer i samferdsel og infrastruktur.